skårt 29 mål og toppskårer bak Mohamed Samad, deres kantspiller. Men hva kan vertsnasjonen stelle I stand mot selveste Danmark? Og kan Niklas Landin, som vi var redd, skadet kneet I kampen mot Kroatia? Det var kneet som han tidligere har operert denne sesongen, så han var urolig selv. Men tilbake nå, kan Landin komme opp på det nivå vi vet han har inne? Så langt så har det nemlig ikke krevdes av verdens beste målvakt I dette verdensmesterskapet. Nei, det vel det mange lurer på nå, om hvilket nivå det Danmark egentlig har inne når de blir utfordret litt. Kan du ta med også at strekspiller, som du var inne på her, jo den med best uttelling av strekspillerne. Av de som har spilt så mange minutter. Så blir det bra stemning I hallen. Jeg vet ikke hvor all lyden kommer fra når Mohamed El Tayar, som starter I mål for Egypt, gjør en redning. Starter med Yahya Eldera, nummer 66, kapteinen Ahmed El Amar. Så nummer 45, Saif Eldera. Naturligvis Mamdou på strek. Sanad, som vi var inne på høyre kanten. Ja, det jo interessant at Yahya Omar på benken. Ja, det en dyktig herremann de kan sette inn. Første mål, Ahmed Hesham for Egypt. Ser at Melgaard godt forberedt på finta til El Amar I hvert fall, som stort sett går den samme veien. El Amar, som ikke spilte I starten på mesterskapet, så ble han friskmeldt, den rutinerte herremannen. Da har de mer å spille på I bakspillerekka, og det gjør at Yahya Omar ikke starter denne kampen. Danmark sliter I åpningsminuttene. Og det går rett på skuddet der El Amar treffer stolpen. Ja, vi ser at der Landin spiller toer, altså bekk I forsvar. Når byttet det lange der fra Mikkel. Så Gissel som kommer seg ut, dette som du var inne på før match. Tilsanget med forsvarsbyttene til Egypt jo at høyrebekken ligger venstre ving I forsvar. De Lazarov, jeg har sett det med før. Hva kan Gissel få til I denne kampen? Høyrebekken som har blitt lovpriset I dette mesterskapet, som sto over kampen mot Kroatia. Da var det Øris som fikk muligheten, men nå det tilbake til deres nye klare førstevalg. Ja, ser vi Mads Mensa, skyter rett I blokka. Hadde jo en flott match mot Kroatia. Sin beste landskamp, kanskje. Offensivt I hvert fall. Ja, det vil vi. Det må vi kunne si. Så vi nærmere kjører dette hvor vingen noen ganger løper ut, og noen ganger kommer tilbake. Mikkel Hansen tar tak, og han skyter rett på El Tayar. Fått en herlig start, både egyptisk forsvar og ikke minst målvakta. Han kommer med energi og lyst Egypt. Rondo har jo vært inne på at nå har nådd målsetninga. Det lengste Egypt har kommet noen gang, og nå det bare å drømme og kose seg. Her blir det en stor vinkel, og se på El Tayar! 3-3! En enorm målvaktskamp så langt! Ja, det interessant at Danmark har jo to venstrevinger som skyter vesentlig bedre enn Landin. Men ingen av de kan dekke toer som han gjør I forsvar nå. Emil Jakobsen sitter på benken. Det helt outstanding fra de posisjonene hvor vi så Landin nå. Landin normalt god han nå, men ikke på det nivået. Men han derimot 2 meter høy og kan spille forsvar I stedet for Mikkel Hansen. Ja, det ikke... håper å si det nådeløst når du har blitt omtrent lagets toppskårer etter to matcher, Emil Jakobsen. Og så blir du puttet på benken. Så blir det 7 meter for egypterne fra
det samme dommerpare som dømte matchen for to år siden, da Egypt og Danmark møttes. Den gang så var det en jevn første omgang. Danmark ledet bare med to mål, før det til slutt ble en seksmåls seier I boksen I Herning. Setter han den forbi Landin Elamar. Landin reagerer til dommeren der. Synes han bruker veldig lang tid. Vi har bare tre sekunder for det. Står, så hender han seg bort til dommeren. Så her de to sidebekkene som startet starten av turneringen. Her egentlig en feilvurdering av oss fra start hvor vi mente de hadde bare en første sekser. De blitt bredere I spillet sitt nå og har flere som inne og rullerer. Det jo alltid sånn at vertsnasjonen tar seg til semifinale. Det har vel vært det helt siden VM I Portugal. Så vi får se om Egypt kan holde på den statistikken. Her det utvisning på Simon Hall. Her tar tak rundt halsen på Elamar. Vet du der, Hall, at han vant til å gå den veien, at han går den veien ofte, men det går så fort at han henger ikke med. Vi ser på overtallet til Egypt. De trekker mot venstre her, og så ja, får vi se, de kjører dette polakk-lignende spillet. Kiel gjør noe lignende noen ganger I overtall, eller gjorde I hvert fall. Nå det Sander som har gjort litt opp på det. Og så kommer de her I dette spillet når det ikke går. Bra trøkk fra Yahia Eldera og Egypt med en 3-0-ledelse. Tenk om det hadde vært fullsatt arena her nå. Da hadde taket letta. Ja, der det hele Egypt. Se her, små marginer. Ligger jo borte I hjørnet der, Landin, så går den inn. Se på uttrykket til Niklas også, som ikke så fornøyd med den. 29% I dette mesterskapet totalt sett, Niklas Landin. Der, etter nesten 7 minutter, kommer den første danske skåringen. Og selvsagt det Mikkel Hansen. Det nok ikke den siste. Har ikke spilt de to siste kampene, Mikkel Hansen. Har jo vært en av de som har slitt med magetrøbbel blant flere danske spillere. Omar Elvakil kommer inn for Egypt. Ja, der kommer de sett en god mulighet. Da blir det veldig åpent for Eldera. Ja, henger jo ikke med I det hele tatt her nå, Danmark. Nå blir de godt av hver gang, og her de oppe og presser med motsatt treer. Blir fryktelig åpent. Danmark som har hatt den enkleste veien noe lag noen gang har hatt I et verdensmesterskap. Det nå de må skru opp et hakk. Og Mikkel Hansen serverer ball som bare han kan til Magnus Landin. Ja, ser vi Landin I litt bedre utgave fra posisjonen sin. Flott utspill av Hansen. Eller Gitzel som sitt pådragsspill skaper situasjonen. Danmark ofte litt slow starters. Det ikke det her. Få opp seg en Mikkel slipper ut. Det tror jeg blir nøkkelen, for de voldsomme til å hjelpe hverandre I Egypt, og ekstremt hissige på å takle og bryte opp spillet. Lasse Andersson ligger ute på 9 meter, skal passe på nummer 39 her. Trykker I midten, skyter utenfor. Yahia Eldera. Dette jo ofte en konsekvens av at de stort sett bare har møtt dårlig motstand, Danmark. Mikkel Hansen. Så må de liksom justere opp det intensitetsnivået, for de har ligget på en litt lavere, hva skal vi si, innstilling I forhold til intensitet. Og så får du et gira I Egypt, og da må de bruke litt tid på å fyre det opp. Ja, så langt har de bare krust på danske landeveier. Nå det ut på motorveien og opp I et gir for laget som har møtt Bahrain,
Kongo, Argentina, Qatar og Japan før de maltrakterte Kroatia og sendte de hjem I skam. Danmark I ferd med å virkelig slå tilbake. Kan utligningen komme? Mølgaard. Mølgaard med! Mølgaard med. Mølgaard som jo en fremragende angrepsspiller. Han har vært oppskåret I dansk liga og spiller jo angrep stort, stort ansvar I Jolborg. På landslaget, der det hans forsvarskvaliteter som gjeldende, og selvfølgelig med I dansk ankomstspillet. Lars Landin velger å gå mot høyre og spille Mølgaard I stedet for Mikkel til venstre. Han visste kanskje ikke han var der. Fin prioritering. Danmark har kommet fint tilbake I kampen etter tøffe første fem minutter, hvor de ikke fikk en scoring. Nå har de tre scoringer på rad. Sverige var jo godt forberedt mot Egypt, som trykker veldig mye innover. Det veldig trangt inn I midten når de satser og satser og satser, og lykkes veldig godt med det Sverige. Ikke heldigvis bra med Eldera. Så kommer skuddet fra 9 meter, og det av det virkelig gode slaget det. Ahmed Hesham. Han har voldsomme skuddet når han vant Egypterne. 9 meter, 10 meter det, og klin opp I krysset. Dette veldig sånn typisk Landin nå, så justerer han seg sakte, men sikkert inn I kamp, for du ser han går riktig. Nesten hver gang Mølgaard har det enegjørende, men det ikke noe annet skudd. Men dessverre et skudd som jeg ikke tror kommer til å holde ut matchen. Mikkel Hansen, han treffer ikke like godt. Han det dessverre andre vei, og begynner som regel sånn, og så blir det bedre og bedre utover matchen. For skytinga, så ser jeg Meldera klarer det samme. Ikke helt overbevist. Falt litt sammen, egypterne spilte jo Sverige ut av halen I første omgangen. Ja. Og så ble de spist opp I andre. Så spilte de 25-25 mot Slovenia I siste kamp I hovedrunden. Etter Slovenia som har beskyldt egyptiske arrangører for å matforgifte de med vilje. Helt noen danske mente at de hadde bestilt pizza. Og siden har krangelen pågått for det har de nekta for. Så det har vært en store, hva skal vi si, mage... Sjau-sagan som har pågått I Egypt. Ja, vel ene høyrevingen til Slovenia som svarte at vi burde kanskje spise pizza alle sammen, for de har nemlig ikke blitt dårlig. De som hadde bestilt fått pizza, ja. Så var vi I gang med krangel. Ja. Ser vi jo dette vi var inne på. Veldig mye I midten, veldig trangt spill noen ganger I Egypt. Og derfor han ikke så godt å trøkke Hesham. Rett på Landin og rett I angrep. Den skal selvfølgelig sitte Lasse Andersson. Og så går det fort andre veien også. Ja, marginer for å gå opp til 5-5, som løpet av 3,5 sekunder etterpå har blitt til 6-4. Litt flytt I grip der. Det de som har den store målvakta så langt. Mohamed El Tayar tatt halvparten av de danske avslutningene. Landin har så langt bare tatt en. Mensa, se som han spiller inn. Her gjør han hele forarbeidet og jobben. Magnus Haugstrup skal bare sende den videre I mål. Ja, jeg må jo si at det en litt følelse av dommer går litt på halvgir fortsatt. Her det jo pen håndball, men går ikke så veldig fort. Det var noe Ole Gustav Ekstad var inne på I studio, at Mikkel Hansen for eksempel har en tendens til å falle veldig ned I fart. Hvis han kommer opp I fart, så han jo I egen klasse. Da det vanskelig, som blant annet VM for 2 år siden. Hører liksom, det noe trøkk. Det publikum her. Vi ser jo ikke noe mer enn dere der hjemme, men et eller annet sted bak hovedkameraet her, så sitter en gjeng. Men forhåpentligvis så har de samlet sammen noen vakter og frivillige som lager den lille stemningen som Der han sterk I duellspillet sitt, Yehia Eldera. Veldig. Så det også Omar har kommet inn. Ja. Der det klar 7 meter til danskene. Ja, nok en aksjon av Gitzel skaper dette her. Det jo veldig, veldig spillesmart, og du ser hvordan han ofte legger trykk, som han ikke her får. Han hadde jo fått det sist hvis det hadde blitt mål, men han gjør en del ting som senere utover I angrepet resulterer I gode sjanser.
Så Mikkel Hansen, må du gjøre jobben fra 7 meters merke, og det gjør du. Og vi ser hva Yahya Omar kan stelle I stand til for Egypt fra sin høyre bakspillerposisjon. En av de med flest skåringer for dette laget I mesterskapet. Ja, ser jo liksom ikke så anstrengt ut Mikkel, men har jo halvparten av Danmarks mål allerede. Bare de på gjennombrudd brett I banen. Gleder meg å komme litt I gang med skytinga, så blir det alltid underholdende fall som ser på TV. Mølgaard kommer I kroppen på Eldera. Esham. Og så det kanskje muligheter for denne karen her, som akkurat har kommet inn. Og det tok ikke lang tid før det første målet kom. Nei, setter bare trykk fra venstre. Her ser vi Gitzel igjen. Klasse. Da spiller han fantastisk for Danmark. Og der som vi har vært inne på, at han spiller... Han har noe mer enn det alderen skulle tilsi. Ser du den måten han på en måte går av? Han får på neste, slipper perfekt ball I stuss. Første og andre delen, bra. Tredje delen, nydelig. Virkelig, virkelig god detalj på hvor han legger ballen inn til Saustrup. Så ser vi at Danmark har valgt å gjøre målvaktsbytte. Kevin Møller har kommet inn for Niklas Landin, som ikke har fått tak på det fra start her. Og da det godt å kunne ha en klassemålvakt som Møller. Ja, det jo litt som Norge egentlig har hatt også, hvor andre målvakter har kommet inn og hatt periodevis bedre statistikker enn første målvakta. Ja. Møller 37% på den tiden han har stått, mens Landin 30 da, I dette mesterskapet. Blåst for skritt. Da kan Mikkel Hansen sende den til sin lagkompis Saugstrup. Tre skåringen for den danske linjespilleren. Jeg har god oversikt før han mottar ballen her, Mikkel, og vet at jeg bare dytter videre. Innhenter den informasjonen før han mottar ballen. Ali Sein kommet inn for Egypt. En hurtig bakspiller. Ligger konstant og trykker på forsvaret, utfordrer. Skaper uro. Det ble for trangt. Mølgaard roer det ned, bytter med Gitzel. Nummer 91, Zain kommet inn. Mitt forsvar her. Det en kraftfull spiller det også. Det må man jo nesten si om alle. Ja, herlig fysikk på egypterne. Se Gitzel der! Så bare løper han igjennom forsvaret til Egypt. Få balla Mensa. Og tar seg forbi tre spillere. Og en nydelig utført lob. Ja. Herlig. Sein jo en av de med flest målgivende passninger på dette egyptiske laget. Se at de blir ofte gående, veldig mann-mann. Spiller ofte isospill, altså isoleringsspill, hvor en skal satse, eller så kan de spille sånn som her.
Men det går litt sånn, ja, mann, ta ballen, stusser og kliner til. Det en oppskrift som ser ut til å fungere. 9-9. Spennende å se hvor lenge det fungerer. Det gikk I hvert fall helt tom mot Sverige. Men det ikke til å ta bort. Fakta at det knallhardt, vanvittig godt skudd. Ja, det perfekt utført og trengte det der. Farmen var oppe for passivt også. Det Danmark og Nikolaj Jakobsen som tar kvartfinalens første timeout. Defensivt vi ved at få fint fat, ikke? Pas på de ydersider, og så pas på indspillene på stregen, når han ligger på bakzonerne der, ikke? Mikkel kommer lige ud fra pause. Spiller vi lige her første angreb. We need to play faster. Don't pass to Mandruk every time. Hey, we were playing 6 matches, only 1-2 passes. Today we made 6. Actually, the pass that you made is not good. You play 2 against 2 strong and like this. Be careful. That's it. We are going to play. Okay, this, okay, for Yahya. Yahya, right back. Ja, fast helt ut der når Nikolaj Jakobsen skulle komme til hva de skulle spille. Skulle ha en 2-2, tror jeg, mot Yahya Omar, Egypt. Vi ser hva det blir ut av. Roberto Parondo, som overtok etter forrige verdensmesterskapet. Det ville vært et mesterstykke for den tidligere spanske landslagsspilleren og trener, om han skulle ta dette her et steg videre I turneringen. Så smeller det fra Mats Mensa, breit I banen. Litt dårlig skudd, kort hjørne. Så det Sein, og så det Møller. Trenger å få I gang målvaktspillet danskene. Omar Elvakil som står på venstre kanten til Egypt. Ikke 2-2, det mot isoleringsspill igjen. Det som misforstod. Ja, jeg sliter litt med det isoleringsspillet. Jeg har ikke kommet til noen sånn veldig gode sjanser ved å gå om Melgaard. Og det I starten med Eldera går tilbake igjen fra Saustrup, men kommer igjen og rykker han motsatt. Får tak I den ballen også, og skyter I samme bevegelse. Der Kevin Møller flink, kommer ut. Egypte kjapp på retur. Får vel ikke redning for den. Mati fikk en ball. Sånn der, ja. Der Danmark uheldig. Armen oppe. Hvem avslutter? Hvem gjør det? Så får han faktisk den forbi. En hel skokk med dansker. Og inn til Mamdou. Nå det det ene lekkere innspillet etter det andre. Det var høy klasse på. Se Andersson. Også bak der. To mann på seg. Saugstrup ledig og setter sin fjerde. Flott håndball. Herlig håndballkamp. Deilig energi, intensitet og vi helt likt. En kraftpakket han Mamdou. Se her, Saugstrup som inne her, det sterke, sterke karer. Definitivt, hvis han hadde vært et fyrverkeri, så hadde han vært de der største batteriene du kjøper på grensa. Egentlig burde det vært ulovlig, sier. Ja, helt riktig. Han kommer seg nesten imellom Ali Sein. Ser du de bygger opp her hvor trykker langt innover først, og så det Sein som skal ut og forbi sperra her. Landin som hjelper godt til. Det jo ironisk at en mann med såpass mye fart I beina heter Sein til etternavn. Men vitsen skal vi la ligge.
Her får han ballen forbi Møller. To skåringer på Ali Sein. Danmark går raskt I angrep. Og da får vi første skåring fra Lasse Svan I denne kvartfinalen. Fikk voldsomt med redninger I starten på kampen. Mohamed Eltayar. Men det har blitt langt mellom de. Ja, etter egentlig de 5-6 første minuttene så har vi knapt tatt en ball. Kevin Møller har kommet greit I gang. To redninger på fem avslutninger. En fin start. Ja, veldig. Møller har sett solid ut hele mesterskapet og fortsetter med det egentlig her. Ser Egypt egentlig stå med mye av de samme problemene. Får lite av dette. Ja, det blir for dårlig vinkel, og Kevin Møller. Hvis det trykkes innover. Der får vi en utvisning. Kommer vel på armen, tror jeg. Vi får se. Bra, Lasse Andersson her ser rommet, og så hopper han gjennom. Får den I armen der, ja. Helt fair. For to minutter. Ja, første utvisningen til Egypt I kampen. Så sjefen selv på straffe. Pleier å bli mål. Se på armene hans. Mange bevegelser og mange aksjoner målvakt skal forholde seg til fra det blåses her. Ikke så enkelt. Det verste at han faktisk beholder en viss ro og etter den Tajar. Men det jo så godt plassert av Mikkel Hansen. Da Danmark I føringen, og det vel for første gang I denne kvartfinalen at det Danmark som foran. Det ikke fordi det dårlig samspill, så det går litt sånn halvtregt I vekslinger og passninger, og aksjonen liksom ikke så flytende som en del av de andre lagene når de først skal kjøre systemer. Men derfor vel, det nok fordi en del individuelt basert også. Klart, det har egentlig falt litt angrepsspillet til Egypt når El Amar bytta med Ahi Omar. I hvert fall ikke kommet til så mange muligheter da. Siden de har slitet med å komme til noen veldig gode muligheter hele tiden nå her også, men det klart de skudda der, de kan gå stang ut, og det kan også gå stang inn. I starten hadde de litt mer flyt på det. Godt poeng. Men det ikke noe sånn voldsom taktisk å stå på her. De kjører 1-1 og 2-2 og var inne på det på Ronda at de hadde fått dårlig tid til å forberede seg. Ja da, de hadde jo koronaen som satt de ut av spill I hele desember. Det var ikke den inngangen de hadde ønsket seg. Vi ser jo da skuddet til Omar når den treffer stolpen, så det den lange I det åpne målet. Fin finte. Kommer seg inn på 6 meter. En glimrende enkeltmålsprestasjon av Hesham. Du merkte når de starter opp spillet sitt. Alle inne og stusser. Kjører rundgang. Først man mottar ballen neste tilstående. Stusser seg fram angriper. Yahya angriper. Stusser ballen samme her med nummer 15. Derfor får de ikke den der samme flyten som du ser med Danmark og Norge og sånt, som gjør en rundgang. Og så kommer de I full fart mottar ball I høy fart og har igjen stussen sin etter finta ofte. Kommer med dette hugespillet. Skal vi se om strekken stikker. Det gjør den, ja. Da vil jeg ha en mann med lange hår og pannebånd. 1-1. Litt mer utfordring her, for her gutta sterke og faktisk raske. Og pleier å ta dem på tempo. Ja, har vært veldig god I alle kampene. Han har kommet inn, Jakob Holm. Vi vil se om han får dette her mot de fysiske egypterne. Her får han jo en enorm luke å gå I, og da blir det få problemer. Jeg synes det god suksess med det, Danmark, når det har kommet ut I bredden på den siden. Så jeg har Mensa kommet på, og så spiller han kjapt, og Jakob Holm kan bare løpe gjennom. Hatt flere gjennombrud der, også fra Mikkel. God mulighet for å komme på utsiden, og Thor ser ut sånn. Mann som hadde 0 minutter for Danmark I EM I fjor. Han har skårt 17.
17 mål I dette mesterskapet. Han har ikke spilt alle kampene heller, Horn. Snart stått to timer på banen, så inn og spille en helt annen rolle for danskene, som har en enorm bredde I denne troppen. Blir det dømt skrittfeil på Egypt, og jeg vet ikke hva som har skjedd med Saugstrup. Han har kollidert med noen, eller? Plutselig så vil han bare der. Ja, det var I hvert fall korrekt dømt, for det var rolig fem skritt. Tenker jeg at det litt sånn taktisk med å hvile Mikkel litt også, gjennom at han har vært syk, så han sikkert ikke så mye energi. For det her noe man egentlig aldri nesten ser med Danmark, at de står uten Mikkel Hansen på banen. Ja, de har jo gjort en god stund nå også. Så han har hatt magesjau og sikkert ganske litt energi igjen I kroppen. Der. Det 7 meter det, og det utvisning også. Klar dytt der. Gitzel kommer I sedvanlig stor fart. Jeg skal se en detalj her fra Mensa. Som Nikolaj Jakobsen faktisk opptatt av I kryssningsspillet. Veldig mange snakker om at de skal komme så sent på kryssene. Men Nikolaj faktisk glad I sånn som her, hvor de kommer halvveis inn I finta til han skal krysse opp sånn som Mensa. Trykker tidlig, forsvarsspilleren stuper på han, og så kommer han rett på I full fart rundt. Det litt annerledes enn for eksempel den slovenske modellen når man har andre dyktige kryssspillere. Mikkel Hansen bare bommet på en straffe I hele mesterskapet. Kom en til der. Der kom det en til, ja. Bra jinxa av deg, Høglund. Ja, beklager det. Det var ikke meningen, Mikkel Hansen. Men de har jo... Hvis ikke Mikkel Hansen bare skal fortsette å ta det, så har jo Emil Jakobsen vist seg den oppgaven verdig også. For han på de to kampene har han jo tatt 12-7 meter, truffet på 11. Så de har flere gode straffeskyttere, men det få som kan levere baller som Mikkel Hansen. Ja, Emil Jakobsen har vel laget mange mål her. 22-23 mål på to omganger. Ja, 20 mål på to omganger. Han spilte jo ikke hele kampen en gang. Så der, liten skruball inn til Astrup, Saustrup. Se på høyre hånda til Mikkel nå. Den der. Rød kongen som gjør det sånt. Det ikke så mange andre I verden som krydrer på den måten. Nei. Håndballen blir en attraksjon fattigere. Den dagen Mikkel Hansen sier at nok nok. Ja, jeg synes Danmark ser ut som de har fått kontroll på det. Vel vitne om at Egypt stort sett svakere andre gang nå, så... Fikk han timeout der I det han gikk forbi seg inn. Ja. Med 50 sekunder igjen til pause. Det gjør noe med folk når det går bra på jobben. Svea. God økonomi lik god stemning. Spør oss om råd på svea.com. Nå ser nå gutterne. Når de starter systemet, så han I tydelig beskjed om hvem som skal bytte. Tippet så det venstrevingen. Nå han inne på at det Ali Zain som avslutter aksjonen. Smart håndballspiller I hvert fall par runder når jeg har spilt med han. Han har vist seg å være god på trenerbenken nå. Nevnte jo I sitt første år som hovedtrener Champions League faktisk. Kommer det dobbelt kryss, ja. Det. Det fint på Zain. Møllgaard ut og tar duellen på 9 meter. Softerven oppe. Spreder litt ut, gutter, eller så blir det fort tett. Ja, her skal det mye til for å komme seg forbi den danske mur. Man vet at det kommer en avslutning. Ja, så tar han en skuddfinte og kommer seg forbi alle danskene. Det smart av Yahya Omar. Ja, de to høyrebekkene jo ikke de største, kraftigste. Han bra høyde på her, Yahya, men han mer en glidende smarting enn kraften som ligger på de høyrehente bekkene.
Nikolaj Jakobsen fortviler. Følte de hadde kontroll. Danmark kan likevel gå til pause med en tremåls ledelse. Da må Mikkel Hansen finne frem noe magi. Spiller Svan, og han tar den lugnt i nettet. Danmark 16, Egypt 13. Men her har Danmark virkelig blitt satt på prøve, det må vi kunne si. For de kom ordentlig dårlig i gang med denne. Her ser vi en mann som ikke startet kampen, men kom inn de siste 10 minuttene og var en trussel. Ali Sein. Og så Ahmed El Amar tilbake I høyre bekkeposisjon I stedet for Yahya Omar. Vi ser hvordan de lykkes med det som Henrik Kronborg var inne på, nemlig at de skal bytte ut to av tre bekker under forsvar. Det var litt som vi var inne på før kampen, men at det var jo avhengig av at de fikk bytte på riktig side. Det gjør de nå, så da det både Gitzel og Mikkel Hansen inn. Så ser vi her at Mølgaard får en arm I ansiktet. Albu inn her, ja. Der blør han godt på nesa. Han ga en liten albu der, Mølgaard også, men det var vondt den skuddarmen som traff han der. Det går bra, det stripser I vel sammen også. Klar igjen. Ja da, Mølgaard har vært med på verre ting han. Han klart å gå I fighten igjen for Danmark etter litt behandling. Da det inn med Anders Zakariasen. Ja, de velger å spille med to strekspillere. Og de velger Zakariasen I stedet for halv. Det tror jeg går på at de spiller såpass tempofylt og fintesterke. I stedet for en halv som sliter litt med det. Det kunne fort blitt vanskelig for Hall. Kunne de gått av han. Her kommer det seg til mulighet. Elderas fjerde mål. Ser at Zakariasen løper ikke kontra. Han løper rett ut og bytter, så de får inn Mikkel. Og han stiger til værs. Mikkel Hansen. Ja, han lurer på hvem som har den gode ideen at de skulle stå flatt på Mikkel Hansen. Det pleier ikke å være så lurt. Det smeller fort. Så har denne karen her kommet. Han tilbake på banen allerede. Yahya Omar. Litt høyere enn Gitzel, men han har litt av den samme bevegelsen faktisk, hvor han glir mellom spillere. Så her Dramsa Sagstrup skal følge med I motsatt, hvor han glir gjennom rommet her. Veldig vanskelig. Så har Stroppa henge med. Hatt en fantastisk sesong både for Veszprém og også her nå for Egypt I VM. Mikkel Hansen, det var ikke din beste avlevering. Pleier å være god på de der. Spensa som rygger litt langt ut og setter Mikkel I en vanskelig posisjon I stedet for å komme inn I rommet bak toeren som løfter. Her skal stedet han være bak nummer 39. Da blir det stoppet av Ahmed Mohamed. Her ser vi at de får stell på nesa til Mølgaard slik at han kan fortsette. Han får lappa på det, så kan han sy det etterpå. De beste forsvarsspillerne igjen. De klarer seg fint nå. I hvert fall. Ja, så blir de litt flate og sein. Med en fantastisk avslutning. Det kan fort bli spist opp den ledelsen her nå. Det jo litt samme som vi så. Mot Sverige jo ofte veldig gode I starten av omgangen av Egypt. De har skårt to mål mer enn Danmark disse 3,5 minuttene I andre omgang. Med Mikkel Hansen, Mats Mensa og ikke minst Gitzel I forsvar. Så blåses det mot Gitzel.
signaliserer at det blir satt ut en albue. Sein. Så Elamar. Det de gode på. Ekstra inn på studio. Ligger og dytter ball. Finter, slipper, finter, slipper. Problemet deres når de ikke slipper, og de blir gående seg fast. Men her gjør de det bra. Og... Så har de tatt tilbake. Tatt igjen Danmark med en herlig start på denne omgangen. Fått like bra start på andre omgangen, så det de fikk på den første. Og da det tilbake med Niklas Landin I mål hos Danmark som startet kampen. Så kom Kevin Møller inn cirka halvveis ut I første omgangen. Og nå verdens beste målvakt tilbake. Skal vi se om han kan stenge. Synes jeg veldig merkelig avgjørelse av Nikolaj Jakobsen. Det 3,5 minutter når han tok den avgjørelsen. Det meget spesielt å bytte du velger å starte med fra pause etter 3 minutter. Ja, din veldig god, men det faktisk... Ja, så slurver Danmark, men her var det å få med seg ballen da. Og da blir det vanskelig å få til nå. Da må de bygge opp I etablert angrep. Egypt skal gjøre bytte. Ai, ikke helt våkende. Mohamed Sanad tenkte han skulle være smart. Løpe inn langs linja. Ja, vi har ikke fått den beste versjonen av Mikkel. Den han preges litt av perioden med sykdom. Men jeg synes også vi ser begrensningen til Danmark når de ikke har laget. Alle snakker om Mikkel Hansen, men det laget presterte I VM for 2 år siden, det var tett opp på topp 5 verdens beste det også. Ja. Det har ikke vært sånn hele tiden, men det klart det Danmark så da, det har vært preget å ha en meget, meget god laget. Danmark som ryket av gruppespillet I EM for 1 år siden har I hvert fall slått tilbake her. Og så kommer Landin ut slik han kan. Plutselig så våkner han og så står han på 50-60%. Ja, verdensstjerne Landin med stor, stor respekt også. Når han kommer inn for et par redninger, så kan ofte den frykten brede. Se her, sånn som her, ja. Vi ser hvordan det befester seg hos egypterne. To redninger, Landin. Får riktig nok skuddet rett på seg. Avslutninger fra Sein. Har jo stått forsvargissel en del av de andre matchene, men tør vel ikke det helt her ovenfor fintesterk og meget fysisk Egypt. Men jeg synes det litt utfordring for den ankomstfasen når han skjærventer kommer inn fra siden der og ikke helt fått noe særlig ut av det I hvert fall. Mikkel Hansen kommer seg tett på. Nå Nikolaj Jakobsen ikke helt fornøyd med det han ser I det danske angrepsspillet. Bare fått 1 mål etter pause og vi får timeout. Mikkel I midten, Gisse på højre bak, Lasse, Mads på venstre bak, og Magnus, Clara Anders og Magnus I... Det vil sige, at Mikkel, du skynder dig ud I forsvaret og skifter med målmanden, ikke? 5-1, ready to make goalman. Goalman, okay? Ready to make goalman. Da blir det 7-6 da, fra Danmark. Ja, vi hørte Roberto Parondo sier ready to make goal man. Jeg ikke helt sikker på hva det menes med, men jeg tipper det en måte de snakker til hverandre I forhold til det at nå kommer det åpen mål. Vet at Danmark fryktelig gode I 7-6, kan være når Mikkel varm I hvert fall. Og da ønsker de å utligne den scoren med en gang. Du ser om det det, om jeg oppfattet det riktig. Da ligger de med 2 linjespillere, Saugstrup og Zachariasen. Mikkel vurderer fullstendig galt, men den der, ja den går I mål! Ja, hia Omar! Og det første 7-6 angrepet til Danmark. Det gikk så dårlig som det kunne.
Ja, vi ser de spiller veldig spansk her. Spansk trener løfter veldig høyt med toerne, slik at passingspunktene blir borte. Siden av, da setter Mikkel seg problemer. Egypt med fem skåringer, 7,5 minutter ut I andre omgang. Danmark fortsatt bare med den ene, men her det rom, og så spiller du den videre til Landin. Og det blir 7 meter for Danmark. Ja, Sennad borte og bør om unnskyldning. Ser han faller. Det hjelper dessverre ikke, ser han nå. Ja. Litt farlig, men ansvarlig for hva som skjer når du kaster ut sånn. Blir det naturligvis utvisning I samme slengen. Kommer Karim Hendawi inn på 7 meter. Ikke tatt en 7 meter så langt, men har bare vært inne på 3. Mikkel Hansen gjør det. Banen på seg selv nå, Mikkel. Jeg vet han kan bedre. Jeg har aldri sett Mikkel kaste bort så mange baller som han har gjort I dag. Jeg har vel hatt 3 passninger til vinger som han har snappet. 2 snapp og 1 diagonal som de henter opp. Ser jo Danmark ligger I denne 5-1. Det veldig fleksibel 5-1, fordi Saustrup som står foran, han kan også spille 3-er I midtforsvaret. Så faller ned hvis de føler at det systemer som gjør at de blir utfordret på akkurat det å ligge der. Sånn som her. Sein inn I midten. Her det trangt. Ja, akkurat det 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 litt utfordring. De går veldig mye innover når de kommer I presset situasjon. Må noen avslutte. Armen oppe for passivt. Skal det skje I løpet av 6 trekk. Smart med en finte utover etter hvert, men nå tenker jeg det kommer skudd I siden. Ja, der blir det vanskelig. Faktisk bra holdt igjen, for han kastet fra seg, så hadde han blitt snappet. Det er sterkt. Kommer opp der. Yahya Omar, så har han satt 5 mål for Egypt I denne kvartfinalen. Så han kommer fra høyre I banen og bare, takk, den tar jeg. Han må ikke overta, da pleier det å være gode. Så fantastisk spilt av Gitzel. Gitzel har hatt mange fine målgivende passninger I denne kampen. Her til Saugstrup. Ja, det blir servert her, men vi får ta med at han står med 6-6 Saugstrup. Det sterke prestasjoner når vi også tenker på at han gjør en fremragende forsvarsjobb. En god gutt. Spiller til daglig I Aalborg, som har hatt noen flotte resultater I Champions League denne sesongen, og imponerte oss voldsomt. Yahya Omar. Ser vi nå I gang med å gå mye innover igjen også. Smart av Yahya her å lage det frikastet, tror jeg. Ligger angrepet går, så har det en tendens til å pakke det innover. Trykker innover. Se Mølgaard sitter fortsatt på den danske benken. Fikk en rift I nesa. Blødde. Det Zachariasen og Saugstrup som har blitt stående I det danske midtforsvaret etter det. Spesielt denne mannen har gjort det fint. Dansk blokk som der. Det jo fine sjanser å skyte på I forhold til hva de har gjort før I kampen. Forskjellen bare at nå Landin våkna. Spiller med ball til Mikkel og holde deg unna, tenker jeg. Kom I fart og gjør det du skal, skyte. Det blir 7-6 igjen, så bytter de litt på plassen, så tenker jeg det mest sannsynlig kommer et jugespill. Så kan Mikkel få litt mer fart inn her, ja. Og da litt mer skuddfarlig ofte. Mikkel Hansen går til og treffer. Og
ikke så gærent tippa det. Det litt dårlig som Bekspyrer å få litt av bare den lille bevegelsen han gjør først, så bør han få litt annen rytme I inngangene. Så en liten passingsfinte, og så opp der. Det veldig farlig når du har spillere som kan vurdere som Mikkel kan, og så kan han I tillegg skyte nesten uten fart. Det ubehagelig å skulle stå mot I 6-7. Kristian Kjelling, spåmannen fra Kjelsås. Snåsamann. Leser håndballtaktikk og I kaffegrudd hver søndag. Det bare å ringe. 16 kroner minuttet. Euro. Denne mannen her håper jeg får alle euroene han fortjener. Ali Sein. Opp I 4 skåringer. Flink til å komme I stor fart. Ja, det skal ha Landin. Han kommer godt nok nærme, men han må stole på Lillebror. Ikke noe vits å stå midt I målet, selv med din rekkevidde. Fikk et par redninger med en gang, men det har ikke vært noe målvaktsbytte som har preget kampen på noen måte. Asker og vinkel, og det ikke scoring. Blir vanskelig der for Landin. Så de flinke til å komme seg hjem. Det Gitzel som tar returløpet. Ja, når de først bytter angre forsvar på Mikkel, og ikke Landin skal spille toer, så synes jeg det rart de ikke prøver Emil Jakobsen. For det han bedre enn Landin til, akkurat den situasjonen da. Og Landin, han har bare ett mål på 3 forsøk. Pluss en teknisk feil. Klart sånn slik som Emil Jakobsen har levert I de 2 siste kampene. Så vet du at du får en målgarantist I hvert fall på venstre kanten. Her det Egypt som har mulighet til å ta ledelsen. Og Mensa får også utvisning. Ja, får utvisning for å dra bakover her. Så strekker han godt nok armene raskt opp, men dommeren begynner å dra for mye. Med Delamar mot Landin. Ja, setter han den høyt I målet. Landin faller ned. Det en klassestraffe. Det jo en ganske vanlig måte å forsvare seg mot streker som sterke. Det når de står og trykker mot for å holde posisjonen, at de drar bakover slik som Mads Mensa gjorde. Da det en kombinasjon av at de til slutt kaster seg, og så får de den avgjørelsen som han så her. Og Mensa prøver da å se uskyldig ut, men ganske vanlig I toppholdballen at man drar strekspilleren bakover. Vi har straks bare et kvarter igjen av kvartfinalen, eller har vi det? Skal det bli en lengre kveld, eller skal Danmark dra ifra? Det ingenting som tyder på det så langt I hvert fall. Men Egypt holdt jo følge lenge I første omgangen også. Akkurat. Sein som blir lurt av Mikkel her. To mann opp I blokk. Også slipper seg hvor flink han til å bruke disse små områdene, Gitzel. Med livet som innsats. Herlig spiller. Jeg tror nok den 1,5 millioner dansker som ser på hver kamp, eller pluss, har fått seg en ny favoritt. Denne mannen her vil alltid være favoritt, naturligvis. Det voldsom interesse I Danmark. Det var vel 1,8 mot Argentina. De slo med 10 mål. Ja, det helt sinnssyke tall. Og de sier jo det at når Danmark spiller kamp, så blir alle andre populære TV-programmer flyttet til et annet tidspunkt. Så det har en helt unik posisjon med håndballen I Danmark. Så når vi liker å tenke at vi har bra håndballinteresse her hjemme I Norge også, så det hakket større I det lille landet. Ja, det helt annet. De hevde jo selv at de startet håndballen nå. Kommer overtalsspillet her, hvor de ikke har fungert på første, så ligger de inn. Og så tar de flyver, og det var smart gjort. Da kommer Ali Sein. Ja, det jo den Bjørnsen og Sagosen kjører sammen. Ja, det uselvisk av Mohamed Sanad, som faktisk ikke har hatt en scoring I denne kampen. Hatt mange scoringer I VM, men ikke vært noe særlig brukt I angrepet eller fått noen kontringsmuligheter I dag. Jakob Holm, det frikastet Danmark. Ja, litt heldig.
så blir Danmark virkelig satt på prøve for aller første gang I dette VM. Det blir ingen gratis vei til semifinale, hvis det I det hele tatt blir det. Vi får se. Her blir det 7 meter. Zachariasen fighter. Og det vises ut. Mener at Hesham holder I trøya. Ja, ser vi nå så uvanlig som en fryktelig dårlig vurdering av Mikkel. Rett I blokka, og så jeg heldig at dette rett I hendene på Zachariasen. Så får han utvisning og straffe. Kunne ikke få bedre betalt her nå. Danskenes femte 7 meter. Tre av de har gått I mål. Mikkel Hansen. Ja, han god på det der. Det ikke noe annet å si. 9 skåringer I dag, Mikkel Hansen. Forsvaret. Mannen som fikk en smell I sted, fikk en god del minutter på benken, men nesa lappa og fin som vi ser. Det var mange minutter på Sagstrup også. Kanskje litt langt, 3 minutter, så han kunne vært klar til slutten. Mohamed O, store linjespilleren dere ser vi I bildet. Her på Høyrebekk her, så vi ser om de også gjør det for å spare Tjechia til slutten. Ja, kommer I store klyv og får servert den ut til Ahmed Mohamed. Jeg synes det spiller mye mer fornuftig her. Fine kryss, store bevegelser. Sperre Saustrup, eller flytter av. Ståler Kope. Hansen, smart passning. Hvis de to finner sammen I et lykkelig ekteskap nå de siste 12 minuttene, kan det bli bra med skåringer. Mikkel Hansen jo en av de som har servert Gitzel mange ganger akkurat på den måten der I løpet av dette VM. Ja, virkelig. Og et fremragende passningsspill normalt. Mikkel har veldig gode, harde, presise passninger. Noe man ikke ofte berømmer, men mange av spillerne som kommer med på landslagssamling første gang, men de får sånn sjokk når de spiller med Mikkel, for det et passningsspill som litt annerledes enn vanlig. Inn I midten, der står Mats Mensa. Yahia Eldera for Egypt. Hviler de Saustrup litt og legger Landin foran. Det Danmark som har den ballen. Saustrup har gått I angrep. Mølgaard, hva har du tenkt å gjøre da? Helt sikker selv. Legendarisk venstrevingkarriere, Mølgaard. Spittlig venstreving på landslaget til og med, mesterskap. Ja, stemmer det. Han var jo venstreving her I kamp tidligere I mesterskapet. Han fikk jo en mulighet, da tørte jo å skyte. Skjøtten over til motstand. Motsatt ving. Motsatt ving, ja. Den tar du. Jeg har spilt med Mølgaard, så trente han skudd, så trente han fra venstreving. Trente aldri fra bekken. Jeg synes han var morsomere. Skåler på mål, gutter. Ja, nå det... Genta de fram. Mot passivt. Da vel Mikkel Hansen som finner frem det. Og så Lasse Svan på returen. Ja, det som Ulrik Wilbeck-flaksen fortsatt følger Danmark. Hadde utrolig mange år med Ulrik Wilbeck som landslagstrener, hvor ballen gikk stang inn hver gang det skulle avgjøres. De selv begynte å tulle med det. Ja, gode lag skaper sin egen flaks. Ja, riktig. Da blir det trangt, eller? Og der... Se, kommer han inn fra benken, han, I stor fart I Omar. 7-6, og det løper til en side trikset. Ja, gikk det ikke på Danmark.
Viktig der kommer Lasse Andersson ut I kroppen på han, får forstyrret litt I avslutningen. Inn I de siste 10 minuttene. Danmark kan gå I en tomåls ledelse. Ledet med 3 til pause, så slo Egypt tilbake. Tomodig er danmarkske der. Ja, der Gitzel så god! Der han så god! Få den mannen I påstartip. Ja, det ett av de... Skal vi si beste mesterskapsdebutene vi har sett. I hvert fall inne på en god liste. Ja, utrolig fin måte. Når han går utover så bøyer han seg litt ned og så glir han igjen. Flott å se på. Så det deilig signal å sende til ungdommer som spiller håndball som ikke de største og sterkeste. Det må ikke være 2 meter høy og sterk. Ikke råd til å bomme på for mange angrep nå, Egypt. Så dette skal bli spennende hele veien inn. Så de prøver å isolere seg inn der, men Norge blir stående og hjelper til rundt Mensa. Det viktig med det laget her også. Prøve å holde tett rundt ball. Så her streker prøver å gå vekk. Takker de godt rundt. Ja, da blir det vanskelig, veldig vanskelig. Problemet med det laget her så plutselig nå kommer et skudd, og så... Smeller det I krysset. Forløpig står det greit, Danmark. Med Riks-TV kan du se drama på rommet. Eller fotball og kjendisekspedisjon I sofaen. Se TV overalt med Riks-TV. Få TV-pakke fra 329 kroner om måneden med Apple TV inkludert. No goal, repeat again, Sanat, you come back, okay, and attack again. In the second time, always from the right side to the left. Det betyr på hvor hurtig returball nu, hvis det ikke kommer noget krydsspil eller 7 mod 6. Hvis de går I 7 mod 6, fint, så falder det bare ud på fløjen, Magnus. Og så kommer Saustrup bare ind I midten og dækker, ikke? Kunne du have fået det her? Kom her op, samlinger en gang her. Armen kommer op nu, kom. Jeg kan vult bare, så! Du har helt rett, Nikolaj Jakobsen. Det 7 mot 6 som nå kommer fra Egypt. Da faller lillebroren hans, Magnus Ladin, ned på vingen. Vi ser hvordan han går og steller seg der. Så står de I alminnelig 6-0. Tarondo... Snakket om systemet du skulle kjøre, og sa bommer vi, så kjører vi det samme systemet også neste gang. Hisham Nawar, se på den bamsen som har kommet inn. Se ut som han står I døra på nattklubb. Jeg tenker at danskene har forberedt seg godt, for dette gjør Egypt ofte I 7-6-en. Krysser mot en side, og så krysser de motsatt, og så løper vingen som nærmest benken ut. Så vi kommer tilbake her. Se om de gjør det samme en gang til. Passivt armen oppe, da tror jeg ikke de rekker det. Skyttes. Fremragen av Saustrup som leser spillet godt. Tidlig fremme og får kontakt før skuddet blir sendt til gårde. Yahya Omar henger og blokka der. Og ny mulighet, så finner han frem den! Yahya Omar! Desperat etter å få til noe der, egypterne. Rett I firemannsblokk her, og så... Vi nesten ute på vingen. Oi, oi, oi. Drar til. Den der trengte de. Den der måtte de ha. Ikke noe grunn til å stå med så lang spredning mellom seg. Nå må jeg heller bare gjøre det tett. Jeg har jo ikke flere passninger om 31. Det ikke helt tomt til den hallen der, Høger. Nei, jeg hører det. Og så forsøker Danmark seg på en flyver med Gitzel. Og så sender han den utenfor. Ali Sein. Og der hadde hun lagkammeratet kunne spilt også. Ja, ser det igjen bevis på at det lurt å ta en passning fram. Det rart at det ikke frikast, men... Det jo vinger oppe der. Det jo 2 vinger der oppe. Det for å prøve da fra egen 9 meter. Ja, det håpløst vurdert. Håpløst vurdert.
synes det bare blir flere og flere tilskuere i hallen på lydnivået. Han bare kommer inn fra gata, eller? Åh, spill inn da, Mikkel. Mats Mensa får ikke et ordentlig godt skudd, men det har gått via. En egyptisk spiller. Bare skyter selv da, Mikkel. Eller spiller Gitzel. Dømme for der, da. Feilsperre fra strek, eller? Det vet du ikke Gitzel heller forstår, skal vi se. Kan det ikke være. Skritt, jeg vet ikke hva det fra. Ja, han slipper i hvert fall ball før han tramper på streken, skal vi se nå. Skritt, eller? Jeg vet ikke. Nikolaj Jakobsen ikke fornøyd i hvert fall. Nei, jeg har ikke noe godt svar heller. Forsiktig nå, gutter. Ja, nå spiller de på høy risiko, små marginer, men de lykkes. De lykkes for første gang I kampen. Mohamed Sanad fra høyre kanten. Så jeg litt ivrig der. Altså Andersson, løfter litt tidlig. Det litt lett å lese. 25-25. Uavgjort, da går vi til ekstra omgang. To ganger fem minutter. Mikkel Hansen, et verdensklasse innspill til Anders Zakariasen. Allerede I stad, og det noterte nok Mikkel Sapp I hodet. Det jo virkelig klasseinnspill. Vet godt at når toeren løfter her, så må Sandstrup være ledig. Nei, Zakariasen være ledig. Deilig. Det var noen minutter siden forrige danske scoring, som vi ser på klokka. Kommer seg inn mot 6 meter. Det så voldsom fysikk det de gjør, så de er liksom mulig at det blir mål hele tiden, selv om de ikke spiller så veldig bra, synes jeg. Det blir et pådrag, altså full fart på, men det jo sånn de spiller, og da det voldsomt trykk og kraft I alt det gjør seg her. Der da! Så kommer de til en ny stor mulighet! Yehia Eldira! Vertsnasjonen har håp! Vertsnasjonen har mulighet til å ta seg til semifinale! Dette jo det jeg mener de burde gjøre oftere. For når de kommer I de kryssa, vi så I starten av å få fingeren ut av ledd. Se på den, du. Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Eldira. Og det Eldira. Dratt den ut igjen. Ja, deres viktigste mann. En av deres viktigste I hvert fall. Så nå desperat kamp mot klokka om å få den tilbake I ledd og få smelt på noe teip. Så han kan komme seg tilbake på banen I mellomtiden. Så blir det frikast til Danmark. Se her da. Og nå jobber du godt. Nå jobber legen for lønna si. Ja, men jeg kan si det at en tommel ut av ledd på skuddhånda, det ikke... Mensa stuper der, og han får det til! Mats Mensa for Danmark! Når det første skåringen du gjør! Så der, litt bevegelse, og så stuper han gjennom. Ja, det flott. Det tre brente muligheter, så tar Mensa den fjerde, og da får han treff. Og Danmark I ledelsen. Så lenge det lå I 7-6 I Egypt. Han har tenkt å spare tommeren, for å si det sånn. Nei, den tror jeg... Den henger på igjen. Med tommelen som innsats nå, om den som amputeres etter kamp, så lenge man skal til semifinale. Se, de har dette hvor de... Da kommer de 7-6, ja. Nå det på igjen med Visham. Ikke kryssspill, men de kjører et sperrespill. Så blir ingen løpt ut, og da det ikke 7-6 mer. Armen oppe. Så blir det nytt treff, Yahia Omar! De har noen spillere som bare står frem. Lange angrep, det går mot passivt. Så kommer de opp på skudd fra 9 meter. Ja, svagt forsvar. I det han bremser opp litt, så faller to her ned og gir han en åpning. Nei, først og fremst må ta mannen med ballen. Så må vi pakke rundt der og blåse I motsatt side hvor det ikke noen. Det to minutter igjen. Laget som nå mister I angrep ille ute.
Mikkel. Oi, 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 oi! Og så bommer Landin! Bommer Landin! Karim Hendawi! Ja. En på fire. En på fire. En på fire. Lillebror Landin. Må tror jeg du skal håpe at storebror finner fram noe. Emil Jakobsen. Sier jeg, mannen har nesten ikke bomma. Skal Danmark ryke ut av VM? Skal Egypt ta seg til semifinale? Skal vertsnasjonen ta seg til semifinale? Vertsnasjonen tar seg alltid til semifinale. Yahya Omar! Yahya Omar! Det helt åpent I midten! Han får den inn! Og Danmark tar raskt angrep! Og der sitter den! Magnus Landin slår tilbake. De vet at Egypt ville uansett rukket å få et siste angrep. Ja. Give and go I basketet. Skyter kjapt. Nå, at nå de kan... det store protester danske benken. Hva skjer? Hva skjer der? Det gjort et feil bytte? Skal de virkelig ryke på det, Egypt, at de har gjort et feil bytte? På slutten. Skal de få to minutter? Nei. Det håper jeg virkelig ikke. Det skal avgjøres på et feil bytte nå, for en mann har foten sin 20 centimeter for langt inn på banen eller et eller annet. Så får vi så mye som vanlig ikke se det da. Det jo håndball I et nøtteskall. Men her skal vi se nå. En, to. Der går han inn på banen. Skal vi se. Nummer 89 nå går inn. Der, der det inne. Litt, ja. Der han inne. Og skjønner det med en gang. Skjønner det med en gang. Da skal de spille siste 20 sekunder med en mann mindre. Nei, så det. Da spørsmålet. Skal du ta et målvakt? Risikere med et åpent mål for å få lov å spille 6 mot 6? Eller skal du spille med 5, som de sannsynligvis ikke har trent mye på, og som gjør at kanskje Danmark kan løfte litt fram også? Men hva det de... Jeg skjønner ikke hva det å lure på. Det, det var jo tydelig som, som bare det. Å si det sånn, Høygaard, det relativt alvorlig å ta feil på den, så jeg tror du vil se det nå med noe med noe. Ja, kanskje vi skulle sett noe med også, men... Men han gikk jo inn, tok et godt skritt ut på banen, og bare, oi, jeg må tilbake. Det to minutter. Ha, det der, det kan være kostbart det. Men hva gjør de nå? Hva gjør de nå? Vet du, det blytungt for stakkars gutten. Rett og slett. Ja, se på Mando. Det en nasjon som ser på. Ja. Det og enda verre, hva det? Du kan ha kostet Egypt semifinaleplassen. Jeg tok feil. Den ballen flyttes jo nå over til Danmark. Det er jo ikke det som det jo ikke det som tema om de skal spille 5 mot 5 eller 6 mot 6 her nå. De har selvfølgelig tatt ballen I tillegg. Ja, ja. Sorry, det ikke helt med huet her. Det fryktelig. Det fryktelig. Det fryktelig. Tenk at dette skal avgjøre. Dette skal avgjøre semifinalen. Skal det eller skal det bli ekstra omganger? Det jo en gigatabbe. Den verdens beste lag I overtall. Og så skal Mikkel Hansen ligge og vurdere hvem som skal ha ballen. Danmark nå! Gitzel tør ikke å stupe! Han tør ikke! Og så tar Nikolaj Jakobsen timeout! Det 5 sekunder å gjøre det på I overtalsspill! Nei, stakkars mann! Stakkars mann! Ja, de har uavgjort. Vi spiller snudvip nå. Fint aflevering! Kom litt her over! Finalen til start! Saustrup har bolden der! Fint aflevering! Mathias, du kommer alt hvad du kan, som om du kommer I feltet! Og Lasse ned I hjørnet! Nej, ikke I vip! Men vi har kun 5 sekunder, så de skal gå hurtigt, ikke også? Ikke? Og så... Skal de fakes flyver på høyrebæk I Høygrønn? Og så skal Mikkel Latsen ha spillet, han har spillet rett over til Lasse Svahn motsatt. Han reiste Høygrønn, så han gikk fra buen på Starrangerpe. Snudvipp! Hvis dette her går... Kommer det snudvipp? Hvis dette her går... Det var en nydelig. Oi. Ja, hold dere fast. Spenn dere fast I sofaen.
dette her kan bli ville siste fem sekunder. Skal Danmark klare det? Skal det gå? Skal de lykkes? Tre! Det lykkes fullstendig ikke! Og nå det Kjelling som forlater boksen! Det fullstendig mislykket! Og Mikkel Hansen, kongen av vurderinger, kongen av passninger, så bommer de helt på den! Det mulig? Ja, den synes jeg faktisk Nikolaj Jakobsen kan strekke hånden opp I været på. Det en... Ja. Vi meldte det opp på en forsiktig måte her etter tramaten, og det kanskje ikke den. Oi. Det fungerte ikke I det hele tatt. Ikke på skuddet, for eksempel. Og da det ikke slutt. Ørjan, da det to ganger fem minutter minst til med høydramatisk håndball fra Cairo. Ja, for en avslutning på det her vanvittige scener. Danskene kaster bort den siste ballen her, Båsen. Jamen, det jo ikke det, der mest vanvittige. Det mest vanvittige at Egypt reelt har muligheden. Mamdou vælger så at lave en, altså en børnefejl. Forkert indskiftning, og så får to minutter, som de jo stadig skal spille I undertal nu I forlænget spilletid. Og Danmark får bolden og får muligheden dårligt sat op. Jeg forstår ikke helt den løsning. Du har en Mikkel Hansen, en af de bedste skytter I verden, som ikke skal afslutte I den situation. Det forstår jeg. Hvad tænker han her på? Men jeg ved ikke, hvad han ser. Jeg tror, det virker som om, han ser Sanat gå ud, og så... Men Sanat går ikke ud. Han går bare op mod sin position. Altså, det ville selvfølgelig have været helt forfærdeligt, hvis det skulle afgøres med det. Men han fratager jo reelt Egypt mulighed for at afgøre kampen, få det sidste angreb, ikke? Så han ser heller ikke tilfreds ud. Jeg synes, det godt, at ikke Egypt taper kampen på dette. Ja. Det føles veldig rettferdigt, at det blir ekstra omganger, at ikke den avgjørelsen, eller den syv spillet ut på banen der, blir avgjørende. Så nå holder spenningen litt til. Det var stærkt af de to kroatiske dommere, ikke? Altså, de står I en situation, det ikke I Egypt. Det mod Egypt. Ja, mod tværsnationen. Altså, jeg vil så sige, når man ser den på langsom, så, eller på reprise, så der jo ingen tvivl. Men det stadig vanskeligt at skulle fløjte den der. Det gør de. Det respekt for det. Men hvad med det sidste systemet danskene sætter op her? Elendigt. Elendigt sat op. Altså, jeg forstår godt ideen. Og det, altså, ideen jo, kan jeg egentlig godt forstå, men det virker lidt som om, det hvor Mikkel Hansen får bolden, jamen, der, hvordan det skal kunne lade sig gøre, det, så skal kantspilleren gå så langt ind, det har jeg svært ved at se. Det kan lade sig gøre, hvis Mikkel Hansen sætter fart og satser mod mål. Man står næsten stille og skal løse det, og da bliver det vanskeligt. Og det har jo præget lidt af danskenes spil også gennem andre gange, at det bliver veldig stillestående, veldig nervøst. Og jeg tror, danskene vil jo tjene på at sætte mere fart I spillet sitt, og ikke Mikkel Hansen skal starte fra null hver gang og skabe noget. Det vanskeligt, selvom han en god pasningslægger. Jeg vil også sige, hvis de nu havde scoret på den her, så det været det mest skidjægelige spil I hele verden. Ikke? Altså det... Men det jo høj risiko at sætte op et sådan system. Ja, der risikoen jo, at du bare ikke scorer, fordi der var så kort tid tilbage. Reelt, hvis vi skal se på noget, så synes jeg, han tager time-out for sent. Og kun giver Danmark 5 sekunder. Ja, så det noget, du spiller beskjed om, når 5 sekunder igen. Det pas på luftballer. Mm. Det vil man gjøre I en time-out, så det ikke noget tvivl om, at egypterne kunne lukte lidt, at den var på vej. Ja, men altså, fantastisk kamp. Ja, for en kamp. Egypter jagter den 1% chance, de har for at vinde. Ja, det ikke rigtigt, den 10%. Vi starter med en spille mindre I håndballdrama, som lever videre, Daniel og Christian. Ja, det helt utroligt, at vi I det hele tatt får ekstra omganger. Her hadde Egypte på sølvfat en... mulighet av de sjeldne et siste angrep og så gjør Mohamed Mamdou en kardinalfeil trår ut på banen en spiller for mye Danmark overtar da ball men da var det ekstra omganger det beste de kunne håpe på men hva om, hva hvis det spørsmål som kommer til å hjemsøke Mohamed Mamdou kanskje så lenge han lever hvis ikke de likevel skulle klare det mot Danmark Ja, den tung å sove med den hvis det ryker nå Jeg tror han trodde at vingen gikk ut for å bytte kan rett og slett tenke seg om bare en vanlig reaksjon når det en som på vei over der så går man ut Dessverre ser man jo dette ganske ofte, og det handler jo bare om at man ikke... Det ikke det man har fokus på. Man løper bare og bytter som en sånn
vanlig liten ting og tenker ikke over akkurat linjer og centimeter dessverre. Det kan bli kostbart. Høgern. Da det bare å gjøre seg klar. Ja, det deilig. Det gøy. Dette her blir fantastisk spennende. Danmark ledet med 3 til pause. Egypt slo tilbake I andre omgang. Etter 60 minutter med håndball så vi like langt. Men nå skal det avgjøres. Hvis ikke så blir det nye 2x5 minutter. Mensa ut til Magnus Landin, som har vært ikke det et sikkert kort, kan vi vel si det sånn. Denne mannen her, når han får stupe I de lukene, altså blir det scoring nesten hver eneste gang. Jeg synes han har vært veldig, veldig god til det der, gutter. I mange matcher var det vært dårligere motstand, og her ser vi nå mot god motstand og fortsetter å gjøre det samme. Men savner litt det som Jekstad var inne på her I studio. Litt høyere fart fra Mikkel Hansen. Da blir han bittelitt mer skuddfarlig. Og da verdensklasse, det vet vi jo. Danmark har spillere som har stått I disse situasjonene som vet å avgjøre. Det Mikkel Hansen, og så har de Landin bak der naturligvis. Her det Yehia Eldera. Slåss seg til en 7 meter, og Møllgaard blir vist ut. Jeg synes det har vært god Eldera. Voldsom I det her duellspillet. Hvor langt han går til sin høyre her, I det han går fra, ut av finta sin. Selvfølgelig kostbart her med den utvisningen for Danmark. Ahmed El-Amar mot Landin, så setter han den I, faktisk I beinet som står igjen hos Landin. Se på venstre foten til Landin nå, hvordan den ser nå. Flytter den. Han flytter den faktisk. Rolig, ja. Han gjør ikke det. Det du I toppen, for å si det sånn. Det der det helt riktig som du sier, det en sånn gyllen regel, sky på stambeinet, det kan man ikke flytte. Nei, det jo, det der det ikke mange andre målvakter som gjør. Mensa, så det fra den ene Landin til den andre. Ja, det viser seg tilliten verdig. Jeg synes jo man skulle ha prøvd Emil Jakobsen, jeg, men Landin viser hvorfor han står der. Klasseskåring, hopper jo ikke så veldig høyt, Magnus Landin. Den har en sånn fin glidende måte innover. Så har vi den uluksalige Mamdo på banen for Egypt I overtall. Må utnytte overtallet. Pinter seg gjennom. Så gode bevegelser fra Eldera. Det han som står frem for Egypt. Ja, krysser til den siden. Så prøver Lasse Andersson å ta en brøyt her, I stedet for å gå litt hardere til. Se hvordan Danmark bygger opp sitt spill I 6 mot 6 her, og undertall. Så målvakta ute. Så da, Mikkel Hansen, Gitzel, armen oppe, hvem gjør det? Mensa, det må blåse snart nå. Så klarer faktisk Gitzel å få det til! Han får det til! Det virket helt fastlåst! Ja, sånn halvveis pirøtt som han stopper opp og går tilbake. Det lov å si han var litt heldig der også, kanskje. Dyktig og heldig. Gitzel har jo vært meget sterk I... Synes jeg, han gjør liksom ikke så stort nummer ut, altså. Han får de der målene som blir spilt og bredt I banen. Og så har han disse lure situasjonene hele verden. Så jeg klart med 83% utdeling. Veldig, veldig høy klasse. 5 mål på 6 avslutninger. I tillegg til flere målgivende passninger. Det kjempekamp av mannen som ny på håndballens stjernehimmel. Så det viktig nå for Egypt at ikke de slipper Danmark 3 mål foran, da kan det bli litt seit. Den her bør sitte, det gjør den ikke! Ja, voldsomt, han finter jo først på 3-eren, og så glir han utover på 2-eren. Hvorfor jeg roper på skritt, mulig det ikke det, men... 2, 3, 4. Det veldig sjelden du klarer å finte deg forbi to mann når du hodet høyere enn begge, lavere enn begge, ja. Så ikke har så lange bein.
Da går ikke skrittet så langt, men det gikk fort. Det gikk vanskelig. Et par virkelige matchavgjørende redninger, Niklas Landin. Det angrepet her ekstremt avgjørende for Danmark, tenker jeg. Ja, ja. Setter de den her. Da de langt på vei en semifinale. Mikkel Hansen treffer tverlegger. Ja, jeg var rimelig sikker på at han hadde egentlig gjort noe i hvert fall. Og så, den her viktig. Denne må Egypt ta i mål. Ikke bytte nå da, Mikkel. Ja, men Egypt skal gjøre byttene sine de også. Ja, men det så plutselig kritisk ut med en, et veldig åpent forsvar der. Ja, 30 sekunder igjen av første ekstra omgang. Styrer opp med en rundgang. Ui, ei, har du sett da? Kom det opp igjen da. Så Sein redder det. Danmark står tøft I forsvar. Yahia Omar. Det 10 sekunder igjen. Det 10 sekunder klokka går. Dere må få satt opp. Egypt også skuddet fra 10 meter. 2-1. Den ikke mål uansett. Tiden ute. Og vi har nye 5 minutter foran oss. Her ser vi Eldera. Et godt stykke utenfor. Landin ligger også I det hjørnet. Ja, for fin høyde der, Saustrup. Det jo to lag som jeg synes ser presset ut både på ideer og, hva skal vi si, oksygen. I hvert fall noen av de egyptiske ser litt, litt tunge ut. Og så tenker jeg at Saustrup må begynne å bli sliten. Men nå det 5 minutter igjen, Øglund. Kanskje. Kanskje, ja. Kanskje et godt poeng. Ja, det noen tegn på hva de ønsker å spille I 7-6-spillet sitt på Rondo her. Det vil si at han vil spille med streken mellom 1 og 2 på den siden hvor de har benken sin. Så det vel Hia Omar, eller... Nei, nå det begynt å si her, ja, selvfølgelig. Nå det venstrebekken som skal vurdere, tror jeg. Og så har det noen tegn som ikke jeg vet hva det betyr. Kommer det noen sperrespill, eller kanskje noen krysspill? Egypt skorter bare ett mål I første ekstra omgang. Danmark 3. Det to mål foran. Det ikke lett å ta igjen det. På en ekstra omgang. Kan det lykkes I 7-6? Det veldig nære at det går galt. Ja. Zain som skal inn og prøve å vurdere litt her. Må vel på seg Saugstrup og slippe videre. Der det rom å stupe I! Yahia Omar! Ni skåringer I kveld. Ja, Fomsa Saustrup her. Nå det overtalt denne veien. Mens han mener han blir holdt av streken, altså dratt innover. Fin bevegelse her av Hia. Det litt den samme som Gitzel har. Ja, ja, ja. Bygger seg litt ned. Herlig spiller. Så Danmark da. Men mens Gitzel og Mikkel Hansen I bakspillerekka. Ja, det blir de 7-6 også. Ekstremt kritisk hvert eneste angrepp nå. Ja. Det viktig for Danmark å ikke miste ledelsen sin. Hvem gjør feil slik at det kan kastes I det åpne målet? Den går faktisk inn! Den går inn fra Mikkel Hansen! Karim Hendawi så nesten ut til å ta den. Og så det hurtig angrep! Mikkel Hansen da. Egypt, det går fort! Danmark kommer seg ikke hjem, Mohamed Sanad. Se her, kommer inn fra linja. Mikkelsen står og sover ut på vingen, og så løper Hendawi inn det vi kaller en blind overgang. Altså, han løper bort fra der ballen her. Ja, det var strålende vurdert av Sanad, som ikke har vært mye involvert I denne kampen. Stort sett stått alene ut på der, og har ikke fått mye å jobbe med. Skulle de se sånn helt trygge ut som de har gjort før Danmark I 7-6-en. Og pipes til halen faktisk det har jo satt på pipeseden. Gitzel, han får den av Mikkel Hansen. Det der har vært et fruktbart samarbeid. Så
Det koster dem nesten hver gang de prøver å skjære ballbanen der, eller ligge oppe med sin venstre toer. Mikkel smeller de passningene igjen på Gissel som glir gjennom der. Kritisk å få den tomålsledelsen igjen. Ja. Og hør på Nikolaj Jakobsen. Det ja, mer høyde. Ja, mer høyde, så spiller han lenger frem I banen. Seil. Her passrekken. Der ja. Kan Danmark stå imot? En spiller mindre. Oi, får tråklet seg inn. Var nær å miste balansen. Holdt på å si, var nær å tråkke over også. Kommer de dobbeltkryssene, løper venstre vingen ut nå. Og der smelter det kanskje. Nei. Ja, får kontakt. Ute og får kontakt hele veien her, Danmark. Står godt I forsvar. Og der hele Egypt. Ja, det kritisk for Egypt. Det kritisk for Egypt. Denne her må I mål. Denne må I mål, og det med armen oppe for passivt. Vi følger med, for nå smelter det. Kan noen treffe, tar en piruett. Tar underarmen går I mål! De får det liksom til! Det virker fastlåst igjen! Yahya Omar med gullnøkkelen åpner døra! Piruett feil vei, og så spiller han den tilbake mens han låst. Oi, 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 oi. Det sterkt gjort av Eldre da. Flott skudd av Yahya Omar her. Det blir ikke bedre enn det her. Forhold til spenning I hvert fall. Danmark får seiersmålet. Danmark får semifinale. Ja, den her kritisk. Et minutt igjen og drøyt. Lasse Svahn! Og der skal det være gjort. Der skal det være gjort for Danmark. Ja. Egypt må gå rett I angrep. De må få rask scoring, og så må de bare... Stupe ut I de neste forsvar og satse på å vinne ball. Vi har ikke tid til dette her. Det må bare skytes. Dette går ikke. Nå bruker de for lang tid. Danmark flinke. Og mellom beina på Landin. Denne karen her. Visham Nawar. Som så vidt har stått på banen. Han har vært på banen I 7-6. Dette jo helt Texas. Men det 15 sekunder igjen. Dere kan ikke stå på 9 meter og vente på at Danmark kaster ball så rolig. Jeg har tatt opp passivt armen. Nå må ut. Tid. Ja, men det skjer. De må ut. Det ikke sant? Tida. Danmark gjør jobben. Egypt merkelig passive. Og da det gjort. Danmark klare for semifinale. Danmark klare for semifinale, og jeg vet ikke hva de krangler på, hva de skal gjøre nå. Ja, de krangler på at når det ble passivt, så noen sekunder igjen, og Mikkel bare kaster ballen I buet til høyrevingen. Ja, skal de da få sabotasje av spillet I siste 30 sekundene, så det jo 7 meter til Egypt. Da det jo 7 meter til Egypt. Du klar over det? Hvis det sabotasje av spillet siste 30 sekundene, så det 7 meter til Egypt. Jeg vil gjerne ha flere ekstra omganger. Jeg synes det utrolig underholdende, Høglund. Så det bare å kjøre på. Jeg vet ikke om hjertet ditt holder til det her nå, blåser I. Og så kjører Mikkel den. Den det de tar på. Og hvis det 7 meter på det, så ryker vel Mikkel kanskje også på sportslåttretten. Kan du ikke skjønne noe annet? Nei, det ikke alle dommereglene du kan, Høglund. Nei. Nei, det ikke langt unna at det riktig. Fordi de blåser her, og der ser du at de stikker. Og så skitterne går den. Ja. Det vil I så fall være... De mener at han ikke hører det, kanskje. De peker I hvert fall på ørene. Det vil I så fall... En vill avgjørelse å dømme nå, selvfølgelig. Ja, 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 ja. Et nytt vilt kapittel I denne boka som heter kvartfinalen Egypt-Danmark. Som om ikke vi har hatt nok sinnssyke situasjoner allerede med måten vi avslutta andre omgangen på. Nei, men hvis de trekker ut den nå, og så kjører de andre vei, da den voldsom. Men nei, jeg vet ikke hva det blir dømt nå. Jeg tror de kommer til å la det gå, men... Jeg mener at de ikke kan la det gå. Tiden jo ikke ute. Nei, men det mange dommere mange ganger som man ikke hører en sånn fløyte går, og så man allerede innstillt på å spille diagonalpasset, eller skubba skutt, eller kastet han hardt, da, så hadde det kanskje ikke vært noe. Nei.
Det I hvert fall gode diskusjoner I gang på banen. Jeg tror de må dømme for Egypt, det altså. Og det klart, du kan tenke deg, sitter en president på banen, og Mikkel Hansen får rødt kort. Mikkel Hansen får det røde kortet, og det straffe til Egypt! Det straffe til Egypt! De har da pekt på straffemerket. De har det. Det ikke til å tro. Mikkel Hansen ute. De har ikke Mikkel Hansen med seg. Hvis det blir... Nei, nå vet jeg ikke hva jeg skal si. Jeg vil si, jeg synes ikke på alle gitteren skal skyte den, for det nå det press som ikke menneskelig. Han har vært fryktelig god på straffer. Det straffe. Mohamed Sanab, Landin! Verste spilleren som skyter straffe på I verden etter Sterbik Lahop. Åh, tenk deg for en press, tenk deg for! Nå tror jeg Landin tar. Pulsen I 150. Pulsen I 150. Mohamed Sanab. Se på... Lasse Andersson bare står helt inte, kikker på ham. Nikolaj Jakobsen skjeller ut Mikkel Hansen når vi gjør den der. Er det mulig? Det ikke til å tro. Har vi noen gang opplevd nå bilder I en kvartfinale? Nå. Og så det Egypt som gjør det! Mohamed Sanad! Og de feirer som det slutt! De feirer som de videre! Men det uavgjort! Det uavgjort! Det noen utrolige scener! Det noen utrolige vendinger! Og Mikkel Hansen har fått rødt kort! Og ødelagt for Danmark! De var der, de var I semifinale, alt de skulle gjøre. De brukte tid, skulle bare legge ned ballen. Egypt hadde ikke hatt sjans til å score på de sekundene der. I hvert fall ekstremt liten sannsynlighet. Helt enig det. Men vi må huske på at de hadde aldri tatt med 7 hvis ikke det hadde vært for Mikkel Hansen. Ja, det blir tøft for dem nå, uten Mikkel på gang. Nå skal Olsen inn og spille, som ikke har vært på banen enda. Det litt press å få på seg det jo. For de som ikke har brukt kroppen på den siste timen. We have 10 minutes to play, okay? Defense. We are having problems. We are having problems in this 7 against 6 with the press. But hey, keeper is very good here. So that's it. Only bar when he's taking the action. No, I want that you make me bar. After we done. Jeg må jo si at det fryktelig trist at ting blir avgjort på sånne feil, sånne feilbytter, og at de ikke legger ned ballen og sånne ting. Jeg må si som fagperson også, så synes jeg det trist, selv om det sånne reglene her. Det en klassespiller som gjør så mye bra hele matchen, man må også her ta en feil avgjørelse et sekund her. Han heller burde lagt ned ballen, eller skutt mot målet når han skulle... Sammen med om de her, hvordan de bytter feil I stand. Bare sier at jeg ikke så glad I det. Du elsker Øgløf. Men hva skal du gjøre? Det sekunder igjen I teorien. Egypt kan ta en passning og skudd. Har I teorien sjans på mål? Reglene klokkeklare. Helt enig. Det har jeg aldri sagt sånn for det. Jeg har sagt at jeg synes det synd at det sånne ting som avgjør. Det finner jeg. Eller at et skudd mot mål eller en flott forsvarsaksjon avgjør matchen. Og det rør som det der. Det trist. Spesielt trist for Mikkel selvfølgelig. Nå har de på mange måter to tabber har nullet hverandre ut. Egypt som hadde mulighet til å avgjøre kampen I andre omgang. Mamdo, feil bytte. Så Mikkel Hansen, Danmark hadde det. Kaster han vekk ballen, sabotasje av spillet. Rødt kort og 7 meter. Ja, så synes jeg vi skal rose mannen som satte straffen I mål. Det voldsomt press og iskall der, og lurer vi, det jo ikke tvil. Det flott satt inn, synes jeg. Hans første straffe sammen. Det var klasse, det må man si. Ja, tenk deg det presset, en hel nasjons øyne på deg. Mesterskap på hjemmebane. Håndballpresidenten sitter og kikker på deg med skumle øyne oppe på vippen. Ja, det blir ikke verre enn det. Da vi I tredje ekstra omgang. Da det nye 2x5 minutter. Spiller med hånd
Olsen først. Olsen har vel tenkt i 7-6-spill etterpå. Det er viktig at de danske ikke blir feige, for det Mikkel som har sendt de siste passningene. Dratta går litt av hvert. Det viktig nå at de går på mål. Kan Danmark gjøre det uten Mikkel Hansen på banen? Deres store stjerne, Jakob Holm. Han går seg fast i garnet. Det en gutt som går på mål i hvert fall. Definitivt. Det viktig at Mensa melder seg på. Slik at han får jobba litt for Gidsel. Jeg skjønner ikke hvor den pipinga kommer fra i hallen. Altså, det helt merkelig. Det høres ut som det kommer fra CD-spilleren. Og så tar Mensa den. Misbruker sjansen. Og så Landin så rolig. Han bare skritter rolig ut og sier, den har jeg. Jeg tror faktisk det ville vært lurt med Danmark nå. Fått inn Morten Olsen. Selvfølgelig har han sittet lenge og iskald, men han i hvert fall en god person å ha i disse situasjonene. Ganske tøff mentalt. Står og nesten roper til hverandre nede på benken. Så en ny svak avslutning. Det var to dårlige angrep fra Danmark. Karim Hendawi har fått problemer med å redde den avslutningen. Ja, det blir spennende å se hva det betyr mentalt for Danmark også, at stjerna borte. Han som styrer alt, som tar alle avgjørelsene når det viktig, og så har jeg stjerna her inne selvfølgelig. Ja, det er Danmarks redning at Niklas Landin står der. Det er definitivt det som kan bli helt avgjørende for at de tar seg til semifinale. Absolutt, men det er klart de er nødt til å få litt mer flyt og skikkelig satsinger her i de angreppet. Kommer de 7-6, og da nummer 25 med Morten Olsen inne her. Nei, det må jeg si, det er seit. Når du ikke har vært på banen hele matchen, skal du inn der nå og gjøre det. Ja, det der blir det. Det vi må begynne med, eller? Ja, så da, alene med Landin! Yehia Eldera! Og Egypt foran med ett mål! I et håndballdrama. Sporten knapt har sett maken til. Morten Olsen. Nei, så står Karim Hendawi! Han står i veien! Til Zachariasen der, som brenner fra 6 meter. Flott innspill her av Morten Olsen i hvert fall. Da vi ser Egypt her i sin 7-6. Ligger det å trykke fra Zain. Eller om de kommer i dobbeltkrysset. Zain. Åh, henger lenge. Og så spiller han faktisk den ute kanten. Åh, kantspesialist Landin plukker den som bare han kan. Med det som er kjennetegnet hans, det høye, høye beinet. Klasseredning. Fin vinkel her. Og så plukker. Nei, det var med armen faktisk. Armen, ja. Så nesten man skulle holde. Ja. Nå er det klart, nå er hinne opp. Det er fint. Det er passningen plutselig betyr så mye. Da er det ikke like enkelt. Jeg har... Og så har du stått der i snart 75 minutter i tillegg da. Jeg tør å skyte Morten, ellers så blir det veldig... Hvem har mest i beina? Hvem har mest i hodet? Vi prøver å få litt mer fart i det, Danmark. Kanskje få en av strekene litt vekk. Få litt åpning i midten til Morten. 30 sekunder igjen av disse 5 minuttene. Så skal vi inn i de siste 5. Skyter rett på Hendawi. Danmark sliter med å komme seg til en god mulighet. Og den avslutningen der, den var alt for dårlig. Ja, det er jo ingen som går på mål. Det er ikke noe fart, og da er det tøft. Egypt kan få en 2-målsledelse inn i de siste 5 minuttene. Skjær. 5 sekunder igjen på klokka. Tida er stoppet. Hvis Andersson er fremme her og presser, så er det Saustrup som
Ja, Sekler som han faller, og så tar han med seg streken bakover. Ja, så det en avslutning som Landin får fingrene sine på. Og det et mål som skiller før vi har 5 minutter igjen å spille. Ja. Skal mye til å få den forbi Landins lange armer, men måtte ta skuddet. Og denne mannen her, et av de tyngre øyeblikkene i karrieren. Og ja, nå får vi håper for hans del at det går veien. De spiller jo litt for Mikkel Hansen utpå der nå. Nå er jo et lag som drevet ekstremt mye opp fra motoren til Mikkel Hansen i forhold til blikket, pasningene, skudd, vatten. Når vi bare ser bredt igjen, hvor du går i centerovergang, Kissel, hold øje med, og jeg kan ud på det brede punkt. Hey, hey, vi har bolden, ikke? Vi har fået bredt igjen, kom! Hey, men nu må vi fandme vise, vi gerne vil vinde, man. Kom, stå på mål, så kan vi i mål! Kvartfinalen som aldri tar slutt. Men også den skal få sin ende. Det blir jo litt sånn mistenkelig selvfølgelig når en av disse på tribunnen plutselig tar opp telefonen og visker noe i telefonen og legger på igjen. Da lurer jeg på hvem har fått en beskjed nå. Ja da. Helt kritisk for Danmark nå å få stoppet denne og lagd mål. Motsatt enda så hadde det vært helt avgjørende, tror jeg, for det dyktige egyptiske laget å få den tomålsledelsen. Det er ikke Tom Hall, med mindre de har spilt inn den på en god gammeldags kassett. Why am I not surprised? Danmark ute, offensivt forsvarsspill. Mensa ut på 15 meter og dytter på sein. Egypt som må ha avslutning. Heia Eldera for en enorm kamp han har levert for Egypt. Omar. Så får Egypt frikast. Så her. Dytter vekk Melgaard. Kommer Melgaard seg foran tilbake igjen. Han får slått på ballen. Klasse forsvar. Også fordi at den første dytten ikke helt ren. Smeller inn i ham når han prøver å sperre. Men det er helt riktig, eller har vært stor, og den mannen må være utrolig godt trent. Har spilt veldig mange minutter. Jobber steinhardt begge veier. Her smeller det, tenker jeg. Nei. Og det er blåst for passivt. Det er blåst for passivt spill for mot Egypt. Danmark sto imot. Og så skal de gjøre de to byttene. Gitzel kommer inn. Jakob Holm. Kjører de Jakob Holm litt grann i 6 mot 6. Gitzel, Gitzel, Gitzel! 7 meter Danmark! Ja, og nå spørsmålet. Skal Emil Jakobsen ta den? Han har ikke vært på banen heller. Ja, hvem skal ta den? Mikkel Hansen har tatt 7-meterne så langt, men... Klasseaksjonen her, Gitzel, ja. Faker krysset, og så går han lurueller av fullstendig. Jeg tror det denne mannen som må inn og satse mer. Han har stått og ventet mye på grunn av Mikkel, men nå må han være mer aktiv. Ta tak. Det Emil Jakobsen, som altså ikke har vært et sekund på banen. 76 minutter, han sitter og glod på benken. Fått varma litt opp i pausen, selvfølgelig. 11 mål på 12-7 meter. Mikkel Hansen, som har tatt 7 meter denne kampen, sitter på benken og følger med. Fikk rødt kort. Emil Jakobsen. Ser man jo litt av hvor ofte det her skjer med Mikkel, men det konsekvensen med å gå smalt og la en mann være fysialt. Det ser veldig mye bundet opp hos Mikkel, og alt har forandret seg etter han gikk ut. Og da har Egypt
muligheten over alle muligheter. Men de sliter også med å komme seg til sjanser. Yahyama! Oi, oi, oi! Det et dansk lag som virkelig fighter hver eneste duell. Så lett for Egypt heller. Hvem som skal ta det skuddet nå? Hvem det som skal spille inn? Oi, flyver. Spiller litt passivt der gang. Så de heldige at den når over! Landin! Plukker den! Verdens beste målvakt står frem som akkurat det. Og redder Danmark. Ja, jeg må dempe deg på siden nå, Høgle. Det er voldsomt. Det er fantastisk. Ja, her bare å skru ned volymknappen. Det utrolig underholdning, det var. Ja, det håndballkampen som har absolutt alt. Gitzel igjen. Og så mens han går og spiller. Han brøyter Jakob Holm! Jeg kan ikke tro det. Det gjøres de merkeligste feil. Han kommer litt tett på her, Holm. Har ikke oversikt. Og så løper han rett inn i stedet for å bare være innstillt på at vingen kommer og slipper ut. Litt urutinert. Ikke si at det nytt feilbytte. Nei, det... Skal sånn ut siden de løper. Ja, jeg begynte å lure. Hva skjer her nå? Har halvannet minutt. Kom igjen, vifter i Egypt opp, så de ikke skal trekke tid. Nei, dette kampen her har inneholdt fra det mest geniale til det mest merkelige vi har sett. Hva skjer hvis det blir uavgjort her nå, Høgren? Og da går vi til straffekast, da. Ja, oi, det nesten brøt. Ja. Elam har kommet inn. Det straffekast, da. Skal vi få se det også. Ligger de fortsatt på dette isoleringsspillet? Setter Egypt det nå, da er det vi gjort. Da er det vertsnasjonen i semifinale. Det vet de nå. Hvem tar skuddansvar? Hvem gjør det? Igjen, det vel tre eller fjerde angrep på rad. De spiller til passivt tegnet. Kommer. Kan de få det til? Og det smeller utenfor! Det smeller utenfor, Yahya Eldira! Vi har bare hatt... Har vi ikke bare hatt ett mål på straks 10 minutter nå? Bygger opp med dette Barca-spillet sitt igjen. Så det Holm som skal gå mann-mann her. Danmark! Kan de score? Kan de gå til straffekast? Og de får bretta det litt ut. 15 sekunder igjen! Så må du komme på Gitzel her. Vekk med deg. Der, 7-6 der. Egypt kommer til å spille forsvar som det sto om livet. Som det sto om livet. Det blåst. Danmark 2-1-0! Er det et siste frikast? Er det et siste frikast? Ja, men han går jo frem når det frikast. Det og kaster ballen. Går Egypt på den samme som Mikkel Hansen? Gjør Egypt det samme som Mikkel Hansen? Ja, video. Det kan ikke skje en gang til. Det sykt nok at det har skjedd en gang allerede. Nei, den jo soleklar. Det jo et frikast som han løper frem, så... Hva dømmer de nå? Det gjøres igjen! Det Mikkel Hansen på nytt! Det rødt kort, og det straffet av danskene! Jeg helt... stum for det, må jeg si. Det er lenge siden jeg har sett en håndballkamp med alle ingrediensene her. Her er det frikast. Nå skal de være 3 meter unna. Men Ibrahim Elmasri, han blir for ivrig. Og det skjer med Egypt. Det som skjedde med Mikkel Hansen og Danmark. 2 ganger i løpet av en kvartfinale. Når du tror det avgjort, når du tror det slutt, så det ikke over. Og da skal Magnus Landin stå imot det enorme presset. El Tayar i mål. Åh, det stolpen! Magnus Landin gjør det for Danmark! Ja, skal vi over i straffekast. Kvartfinalen som aldri tar slutt. Har fortsatt mer å by på.
Og Mikkel Hansen, der står de to. Tenk å være med I den klubben. Det er en litt av en klubb å være medlem av. Jeg vil si, jeg tror ikke jeg har sett maka. Noen gang, noen kamp. Har håndball I det hele tatt noe mer å by på etter det her? Det noe som noen gang kan toppe det vi akkurat har vært vitne til? Dette Texas. Jeg har vært med på å avgjøre en dansk finale på straffekonk. Nå det vel sånn at hvis det uavgjort etter jeg har skutt fem hver, ja, så det 1-1. Ja. Det endte vi opp I den gangen. Ja. Som trist at den har den beste straffeskytteren sin her ute. Fem hver, så 1-1. Nei, dette helt Texas. Jeg håper å si, hvordan skal vi orke å kommentere Norge om en halvtime? Jeg må si, det finnes ikke noen nasjon I verden som har bedre straffemålvakter. Jeg tror det kanskje Spania. Ja, ja. Men Landin og Mølle med den voldsomme størrelsen, eller sikkert Landin som står mange av de. Men jeg har selv skutt straffe på denne mannen, og han så stor, så bevegelig og så hurtig. Det unner jeg ikke en egypter I verden, men de har klart seg fint hittil. Ja, og før denne kampen så har jo ingen av de danske målvaktene reddet en eneste 7 meter. Så tok Landin en av disse her. Men det som du sier, det jo fryktinnytende å tre frem, og så ser du en mann som har vingespenn som en albatross stå der og fylle målet. Albatrossen Landin. Men I hvert fall så må vi være enige om at det hjelper også litt da å være... dag I går, foregårs, for utdelt verdens beste håndballspiller fra 2019. Nå skal du frem og skyte på han. Ja, klart han nyter godt av den respekten nå. Men det jo to vinnerlag. Hvis vi skal være så fine, så må vi jo bare si at det to lag som har gitt oss noe helt utrolig I dag. Det må jeg si. Og Egypt leverer fantastisk utifra at de møter en av de beste lagene I verden. Håndballkampen som på mange måter har vært skjønnheten og udyre, fordi at det har gitt oss noe av det mest utrolige, men også noen feil og noen tabber I avgjørende øyeblikk. Det utrolig at vi bare ser en av dem, men vi har både sett to og vi har sett tre. Dette en kamp vi aldri kommer til å glemme, uansett hvordan utfallet blir. Kapteinen Ahmed El Amar tar første straffen. Se Landin går litt frem til han. Se på den størrelsen til Landin nå. Men det en rolig mann. Se så svær han Oi, han virker som han får fullstendig knekken med nervene der, El Amar. Han legger jo den bare rolig rett I kroppen på den danske målvakta. Ja, legenden her fra Egypt prøver å legge armen litt ned og rulle over skulderen. Skutt som ikke noe særlig ordentlig å ta på den mannen her, for han veldig rolig. Han ikke en sånn hopp- og sprett målvakt som bare gjør et utfall. Han ganske rolig. Niklas. Emil Jakobsen som ikke har spilt, som bomma I stad. Nå har du mulighet til å rette opp Emil Jakobsen. Kan du gjøre det godt igjen? Og han går bare rett på! Ikke noe pådrag! Ingenting! Smeller den I nettmaskene! Landin nå, står den inne. I det fløyta går, så hopper han fram. Så kommer han fram der. Se hvor stor han Oi, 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 oi. Så det en klasse 7 meter, Mohammad Sanad. Ja, han synes jeg har vært meget god I de matchene jeg har sett ham. Ikke sett alle, men har vært god fra ving. God her også fra straffa. Så det Magnus Landin. Og han gjør jobben for Danmark!
er det Møller som kommer inn på Egypts straffe nummer 3, som er Yahya Omar. Så da gjør de et målvaktsbytte, Danmark. Omar setter den. Men de er avhengig av å få en redning. Klasse straffe, legger seg litt mot venstre her, og så kommer han tilbake. Se her, Møller følger mot venstre. Møllgaard har ikke hatt, men har ikke hatt skutt helt turninga. Nei. Møllgaard da. Møllgaard. Han gjør det! Ekstremt rolig person. Han brant straffene. Jeg var med på straffekonk. Skjøt krysstang ut da på hotellet Ole Ervik. Det tre straffer tatt av hvert av lagene. Danmark ett mål foran. Vi har to straffer igjen. Fin rull av Møllgaard. Og den det. Yahya Eldera som setter. Ja, rolig og kald. Se her. Bare skyter på første. Neste foretrekker ofte en liten skuddfinte for å få litt bevegelse i det. Øris, heller ikke spilt mye. Tatt mye straffe i klubblaget. Øris. Pådraget. Og vi like langt. Ja, ikke noe sånn veldig god straffe det. Ikke veldig hard. Ikke noe veldig tydelig plassering. En straffe igjen hver. Ali Sein for Egypt. Mot Landin. Niklas Landin! Oi, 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 oi. Med en monsterredning! Og Danmark kan gå til semifinale! Ja, det helt drøtt. Da det. Veteranen Lasse Svan, som har vært med på så mye for Danmark. Over 200 landskamper! Som der avgjør Danmark til semifinale! En håndballkamp for minneboka. En håndballkamp det vil bli snakket om i lang, lang tid. Som noe av det mest dramatiske, og som vil hjemsøke denne gjengen fra Egypt i mange, mange, mange år. Så nære hadde det selv på tampen av andre omgang. Så holdt de på å ryke. Mikkel Hansen gjør en kardinalfeil. Og så har de det, og så gjør de samme feil på tampen av ekstraomgang nummer 4. Og det går til straffer. Og Mikkel Hansen kan puste lettet ut. Danmark i semifinale i VM igjen. Jeg må si at det ingen som fortjener å stå i den situasjonen Egypt gjør nå. Det blytungt. Men vi roser dommerne. Jeg sier bare at jeg ikke ønsker at matchet skal avgjøres sånn, men det ikke tvil om at de gjorde riktig, og de var kjempetøffe, det må jeg si. Og ikke minst denne mannen var tøff, Lasse Svan. Jeg har ikke skutt noen straff av hele mesterskapet. Det var befriende. Det er tungt å være egypter nå. Uffa meg. Ja, når får du en slik mulighet på hjemmebane? Mohamed El Tayar. Så nære, så nære. Og det tårer for en kamp de følte de hadde. De følte de skulle ha vunnet. Mikkel Hansen trodde kanskje hadde ødelagt for Danmark. Ingen en mer letta mann enn den med det lange håret og pannebåndet. Han som har opplevd det aller meste på håndballbanen, har vel ikke opplevd noe slik som dette her før han heller. Ja.